Det er litt vanskelig å ikke ha dyre vaner når du bor med en som har dyre vaner. Du kan liksom ikke ta avstand fra det da. Det går. Hvordan skrur jeg den av egentlig? Hvordan skrur jeg en elbil? Min dårligste investering ever. Nei, jeg startet en butikk i Bygdøy. Nå skulle vi liksom smelle til med Louis Vuitton og Fendi og alle de der big brands i Norge. Nordmenn ligger jo et par år bak da, når det gjelder interiør og klær og mote. Så der hadde jeg ikke peiling på hva jeg drev med. Det var en erfaring som jeg ikke ville vært foruten, for så jævlig som jeg gikk på veggen den gangen. Det fortjente jeg egentlig, med den der troen jeg hadde på meg selv, som var way over the top.